Yes, da var det mandag. Ny uke. Vi starter uka med å dra til Sverige. Kjapp stopp innom Tynset for å kjøpe en tripod. Jeg trenger en gorillapod, så... Yes. Yes, det har vært til Sverige. Herlig. Vi er jo fortsatt i Sverige, da. Nå har vi vært til handla, nå skal vi kjøpe kebab. Very nice. Smaker det godt, du? Takk. Jo faen. Jo. Han hadde jo en dritmiddag. Ja, han hadde jo med seg, hvor mange brett var det? 5 eller 6? En Pepsi mettere, så er vi på tur igjen. Hiccuping. Nei, no! Kommunearbeidet det her. Ja. Flere som ser på. En som mekker. Ja, en iPad mini. Aha! Bobby-pinn, eller Steve-pinn? Steve-pinn. Steve Jobs, ja. Steve-pinn? Nei, Steve-pinn, ja. Jeg håper ikke du har Steve-pinn. Ja, det er det sin. Hvordan skal du se på det? Om det er noe strøm på den. Hola, står det. Sånn, hvordan er den sangen? She says hola. Ja, det var en jævlig sang. Bare du som har hørt den. Her er en liten snipp av den sangen. She said, hola, come on, sa. She said, konnichiwa. Ja, men i helvete. Jeg er på forvålen. Faen! Nå slipper han, Marius. Faen. Nei, men i helvete. Kameramann og kompis i dag. Jævn! Den er jævla pakkesen. Stable det som stables kan, sier jeg bare. Her begynner Marius. Klokka er nå alt for mye for at vi egentlig burde være her, men det er sommer. Det er sommer og sol. Nei, det er ikke sol, men den er lyst ute, lel. Vi prates. Hallo. Hallo. Hvor er døren? Nei, her. Å, der er vi. Pussy også, ja. Det er noen springende pussy ute. Horio! Horio!
Ja, da vi på Tolga for å droppe av Mats. Nei, kongen i Mats jo dritsvær. Faen, det konge. Sweet ass setup. Sweet ass setup. Ti av ti. Jo! Da turer vi hjem fra Tolga. Klokka ikke midt på dagen lenger. Det den ikke. Så vi får se hvor sent det blir I dag, ja. Så takk for at du hang med. Og håper at morgendagen bringer mer fart og spenning. Her! Yeah.